Mine damer og herrer, i kveld har jeg da den glede å få vise dere dette norske nasjonalinstrumentet som heter hardingfela. Det er slik vi kjenner han, folkemusikeren Sigbjørn Bernhoft Osa. Men han var heller ikke redd for å gå nye og ubrøtte veier. Sigbjørn han prøver hele tiden fordi han spiller hardingfele og vinner av nytt publikum for musikken. Slik at det var ikke bare de å bli så gode spilmann som mulig, men det var å prøve å nå ut til av publikum som lå utom de tradisjonelle miljøene. God aften, Sheikh Ben Akram, og velkommen til det norske høyfjell. Da, jeg er veldig glad til å se deg, og jeg er meget glad i det norske fjellet. Jaha. Ja da. Jeg synes beduinen skjærer på vestlandsk arabisk. Ja, du har i grunn rett i regen og vestlending, og nærmere bestemt på oss. Ah! Osa var nysgjerrig på det som skjedde i skjæringspunktet mellom ulike sjangrer. Han var både scenartist, pedagog og gjøgler. Nå er livet han samlet i denne boken. Forfatteren var en personlig venn av Osa. Vi som var unge på å spille fele på slutten av 60-70-året, så var Sigbjørn idol for oss. I 1973 overrasket han nok en gang. Folkemusikeren stilte opp på konsert i hovedstaden sammen med rockegruppa Saft. Den gang så var det jo noe helt nytt, og innenfor spilmannskrenser så riste mange tradisjonelle spilmennene på hovedet, og nei, hva er det Sigbjørn er med på nå? Men han var før seg til, og han nådde fram til litt flere mennesker. Ja, det gjorde han. Trygve Thue fra legendariske Saft. Hvordan oppstod dette samarbeidet med Osa? Det var helt utrolig. Jeg gikk jo mine tanker om at den norske hardingfelen måtte vel ha vært med på å skape den amerikanske countrymusikken. Og så skrev jeg til Osa og spurte hva han mente om det. Og så fikk jeg telefon tilbake. Kom til oss, vi må ha et møte. Sant? Og det var jo så hyggelig, og han var jo så klar, og det var helt uventet. For jeg var ikke vant til folk fra eldre garde, at de var så positive. Så det var kjempe. Han var en foregangsmann på alle måter. Også. Hva husker du fra denne felleskonserten, når jeg så litt bilder fra her? Jeg husker jo at det var 30 000 mennesker, og at ingenting virket, så jeg måtte selv bak og plugge i. For det var 1933, og så gikk vi på scenen, og så var det fantastisk. Og bare høre lyden av 30 000 mennesker, og den overraskelsen som lå i det hylet, det glemmer jeg aldri. Folk snakker om den nå? Ja, vi treffer jo folk hele tiden som kommer til oss, som forteller om hvordan de følte det, og det var godt. Sjangeroverskridning, eller sånn crossover som man kaller det på engelsk, er jo et litt nyere fenomen. Var han forut for sin tid? Det vil jeg absolutt tro da, for det ble jo ikke akseptert heller det han gjorde, så han var vel litt for tidlig. Ja. Hva mener du Sigbjørn Bernhoft Osa har betydd for norsk musikkliv? Han har vel pekt på verdier i oss selv som ingen andre har gjort. Hva verdier da? De underlige verdiene som sier at vi er mer enn husmannen som er blitt forklart opp og ned i norske samfunnet. Mm. 13 år siden han døde, men han ble ikke glemt. Nei, forhåpentlig ikke. Takk for at du kom i studio, Trygve Thue.